Ja, velkommen til dette litt spesielle programmet og viktige programmet med, som har titlen Rystelsen i Laodikea. Det er nå sånn at Bibelen den framstiller syv menigheter, epoker, helt ifra den første menighet til den siste. Og den siste menigheten, like før Jesus kommer igjen, den heter Laodikea-menigheten. Før vi går inn og kikker litt på denne Laodikea-menigheten og rystelsen i Laodikea, så vil vi ha en bønn og be om at Gud må være med oss. Ja, vår far, du som er i himmelen, vi takker deg for at du har åpenbart så mye i ditt ord, rettledninger og formaninger, og at du har vist oss din kjærlighet og din godhet. Du har vist oss veien. Og i det vi skal studere dette emnet om den siste menighet, så ber jeg at du må hjelpe meg nå, og også de som skal lytte, at de må vurdere alt i lys av ditt ord. Så vi overlater stunden til deg og ber om din velsignelse og hjelp i Jesu navn. Amen. En rystelse, det er ikke alltid så veldig behagelig. Når du skikkelig noen som tar i deg og rister sånn. Men det kan være kanskje nødvendig noen ganger, og noen ganger er det kanskje urettferdig også. Men nå skal vi se litt på dette temaet om rystelsen i Laodikea og Laodikea-tilstanden, den siste menighet. Og det er Jesus Kristus som stiller en diagnose på denne menigheten. Det står slik, skriv til menigheten i Laodikea, dette er han som er amen, det troverdige og sanne vitne, opphavet til Guds skapning. Det er helt klart i denne innledningsteksten, at det er Jesus som setter, som er legen liksom. Det er han som gir en diagnose på den siste menigheten. Vi leser videre, så sier Jesus, jeg vet om dine gjerninger, at du hverken er kald eller varm. Gid du var varm eller kald, derfor da du er lunken og hverken kald eller varm, vil jeg utspy deg av min munn. Det er bedre å være kald eller varm enn å være lunken. Lunken er det verste. Og fordi denne menigheten er lunken, så vil han spytte dem ut av sin munn. Han vil liksom ikke ha noe med denne menigheten sånn som den er. Den er ikke, den kan ikke representere Jesus sånn som den er. Fordi du sier, jeg er rik og har overflod og fattes intet, og du vet ikke at du er ussel og ynkelig og fattig og blind og naken. Det er liksom en tarvelig beskrivelse av denne menigheten. Men de tror de er rike. Selv så tror de er rike. Men Jesus sier, at de er fattige og blinde og nakne og usle. Og de vet ikke selv at de er det der. Men det er dette budskapet til Laodikea-menigheten som skal åpenbare deres sanne tilstand. Sånn at de ser seg selv i lys av sånn som Gud vil at vi skal være. Så skal vi se litt mer på dette. Ellen White, jeg kommer til å ta fram en del sitater fra henne, fordi at det beskriver denne situasjonen så veldig godt, litt mer i dybden, men det er i harmoni med disse versene som vi har lest nå fra Guds ord. Laodikea-budskapet gjelder Guds folk, som bekjenner seg til å tro den nærværende sannhet. Størstedelen er lunkne bekjennere, som har et navn, men ingen nidkjærhet. De er uvillige til å dø fra selve.
Så dette budskapet spesielt gitt til de som tror de Guds folk, og bekjenner seg til den nærværende sannhet, den sannheten som vi skal forkynne for vår tid. Og Laodikea-budskapet, leser vi videre her, må bli forkynt med kraft, for det aktuelt nå. Nå mer enn noen gang tidligere ser vi stolthet, verslig ærgjerrighet, selvopphøyelse, bedrageri, hykleri og skuffelse. Og så mitt spørsmål til deg. Har du hørt at pastorene din menighet har forkynt dette budskapet med kraft? Fordi det nå det aktuelt. Og det derfor vi må løfte dette budskapet fram. Ikke prøve å legge lokk på det. Fordi at Gud vil åpenbare den rette diagnosen slik at vi har muligheten til å bli friske. Fordi uten at vi klarer oss å finne den riktige diagnosen, så klarer vi heller ikke å gi den riktige behandlingen. Så dette Jesu nåde til oss, at han prøver å åpenbare den tilstand som i den siste menighet. Og budskapet skal bli forkynt med kraft. Jeg håper at dette budskapet med til å blir forkynt med kraft. At du ser klart hva denne diagnosen og hvordan vi kan få legedom og helse og friskhet tilbake. Vi leste at i denne menigheten så det stolthet, verslig ærgjerrighet, selvopphøyelse, bedrageri, hykleri og skuffelse. Det var da ganske mye negativ prat om akkurat denne menigheten. Men det Jesus som gir denne beskrivelsen. Laodikea-budskapet må som et skarpt, tveget sverd bli forkynt til alle kirkesamfunn. Gjør vi vårt aller beste for at de alle må bli advart? I dag det gjerne sånn at det sånn en hysj-hysj-mentalitet. Man skal helst ikke snakke noe negativt om menigheten. Man skal prøve å lage en fin fasade over det hele. Men dette budskapet må bli forkynt med tveget sverd, det vil si det kommer til det noe som skal trenge igjennom til menneskene. Så at det når helt inn til hjertets innerste kammer, til sinnet, så at vi forstår hva som galt. Og hva vi kan rette, hvordan vi kan rette på det, vår situasjon. Vi leser videre, det mange som i Laodikea. Jeg må ha litt vann. Det tar på strupen, det å gi dette budskapet Vi håper den holder videre. Det mange som i Laodikea, som lever i et åndelig selvbedrag. De kler seg selv i sin egen rettferdighetskappe, og tror at de rike, og har mye gods og fattes intet, når de daglig trenger å lære av Jesus, hans ydmykhet og ringhet. Så denne sitatet forteller at mange som lever i et åndelig selvbedrag. De kler seg i egen rettferdighetskappe, og de prøver å gi inntrykk av at de åndelige, dypt åndelige. Men de lever i et selvbedrag, et åndelig selvbedrag. De tror de rike, og alt i orden. Men de fattige i ånden. De fattige i Kristus. Hvis de ikke oppdager sitt selvbedrag, og ikke lærer av Jesu ydmykhet og ringhet, så vil de gå fallitt. Og hele livet deres vil bli en løgn. Og i Esekiels bok, det 8. kapittel og 9. kapittel, så leser vi om hva som foregår blant Guds folk. I de innerste kretser,
Esekiel fikk se et lite, gjennom et lite hull i muren, inn til kirken, inn til de innerste kamrene i kirken. Jo lenger han kom inn, liksom, jo større var vedderstyggelighetene der inne. Og det får vi også når vi leser Daniels bok, det 11. kapittel, og versene 40-41, og spesielt 41. Så ser vi at kongen fra nord, som er symbolisert ved den katolske kirken, vil falle inn blant Guds folk, og store skarer vil falle. Det har kommet krefter inn blant Guds bekjennende folk, som drifter dem bort fra Guds klare sannheter og Guds klare forkynnelse. Så tilstanden er ikke så vakker som man prøver å gi innblikk i. I dag foregår det, har verden blitt, eller menigheten blitt influert fra verden. Vi opplever celebration, bevegelse gjennom popmusikk, rockmusikk, drama, teater, miming. Dette var ikke noe som Jesus har foreskrevet. Dette er noe som ikke disiplene har foreskrevet. Dette er noe som har kommet inn fra verden og gjør sin innflytelse. De drar også konkurranseidrett inn i menighetens regi, hvor menneskene konkurrerer. De har fokus på en ball eller hva de nå holder på med, og så skal de prøve å slå hverandre. Hvor er tankene? Tankene er imot seg selv. Jeg skal vinne. Jeg skal være den beste. I stedet for at det nå i denne siste tiden, så burde tankene våre være festet på Kristus. Verdens innflytelse kommer inn gjennom stuer, til og med inn i kirker, på institusjoner, hvor som helst. Gjennom TV og internett, filmer, dataspill, og så videre. Dette har sin innflytelse på menneskene, på sinnet, vil vi formes efter alle disse inntrykkene. Og hvis vi lar oss forme av disse inntrykkene, så kommer vi lengre og lengre bort fra Kristus. Vi må fokusere på Kristus og det han står for. Vi må la Guds ord være i sentrum. Vi må søke Gud i bønn og meditasjon. Tenke over hva Jesus har gjort for å frelse oss. Tenk over det han har sagt av sine sannheter, og se om vi er i harmoni med hans sannheter. En ny teologisk forkynnelse kommer inn i våre menigheter, hvor de gir et lettvint frelsesforkynnelse. Make-up, nye metoder med ringer i huden, og leppestift, pudder, farget hår, og kjeder, og minikjoler, og hva de enn kan klare å finne på. Menneskene er mer opptatt av det ytre. De skal prøve å skape en slags fin fasade, i stedet for at skjønnheten burde komme innifra. Den karakteren, den indre karakteren som kommer innifra, som viser seg i vårt liv, det er det som skal være vår skjønnhet. Da vil det andre bare prelle av, vil bare falle til jorden, og vi vil være takknemlige for den fine kroppen som Gud har gitt oss. Mange, både mennesker og institusjoner, bindes til fagforeninger, stat og kommune, og banker og så videre. De er bundet, de er ikke fri lenger, de er slaver under disse systemene. Men Jesus, han er kommet, hans misjon var å fri oss fra alle bånd, slik at vi kan være fri i han. For når vi skal forkynne hans budskap, så må vi være fri i han, til å forkynne dette budskapet. I dag ser vi også økumenikk, den felleskirkelige bevegelsen som kommer inn og sliper ned særpregene i de forskjellige kirkesamfunnene. Demokrati i menigheten, hvor flertallet bestemmes mer enn det som vi finner i Guds ord. Hvis det er mennesker som er besjelet av Guds ord, og henter sitt svar fra Guds ord,
så har flertallet rett, for da de i harmoni med Guds ord. Men hvis det liberale ledere som vi ser i dag som kommer inn, og de tar en beslutning på et flertall som ikke i harmoni med Guds ord, da blir det feil. Og det derfor at det Guds ord som skal være vårt svar. Det ikke flertallet som skal bestemme hva vi skal beslutte. Det Guds ord som vår autoritet. Det der vi finner sannheten. Det der vi finner prinsippene. Vi opplever i dag også at sabbaten selv blant de som holder sabbaten, Bibelens hviledag, den blir mindre og mindre aktet verdig. Den blir ikke så nøye påaktet lenger. Og man ser at det er ikke hellig tid lenger hos mange. De sitter og ser på alle mulige slags idrettsarrangementer og TV-programmer og snakker både vær og vind og alt mulig. Men sabbaten skal være en hellig tid som viet til Gud. Vi ser også at dette med spiritisme, spiritual formation, Ignatius Loyolas åndelige øvelser kommer inn. Ikke minst også, vi ser også til og med prester som lærer seg til å bruke dette hypnotiske teknikkene NLP, Neurolinguistic Programming. Så de bruker disse teknikkene for å vinne fram med sitt produkt. Akkurat som en salgsrepresentant som også lærer seg denne teknikken for å vinne fram med sitt produkt. Men det ikke sånn det skal gjøres. Vi skal fremstille Guds ord klart og rent som det står i skriften. Ikke med noen sånne knep for å prøve å lure menneskene inn i noe. Hellige dem i sannheten, ditt ord sannhet. Det enkel forkynnelse som skal til i dag fra Guds ord. Det var ikke meningen med budskapet til Laodikea at vi skulle sitte over vår bror og dømme ham. Og fortelle ham hva han skal gjøre og hvor langt han skal gå. Men meningen at hvert enkelt individ skal undersøke sitt eget hjerte og legge merke til sitt eget individuelle arbeid. Så her har vi utfordringen til deg og til meg. Vi må først og fremst se til vårt eget hjerte, til vårt eget sinn, om vi i harmoni med Guds vilje. Og hvis alle gjorde det, hvis du gjorde det, og hvis naboen din, eller den andre som i menighet, dine venner og sånn, hvis alle gjorde det, så ville det bli en ren menighet. Så ville det bli en god menighet. Så ville Gud virke gjennom denne menigheten. Men dessverre så sier Jesus i dette budskapet at hver enkelt har det ikke sånn. Menigheten ikke sånn som den skal være, fordi menneskene ikke sånn som det de skal være. Halvhjertede kristne verre enn en vantro. For deres bedrageriske ord og ikke betrodde posisjon leder mange vill. Den vantro viser farge. Den lunkne kristne bedrar begge parter. Han hverken en god verslig person eller en god kristen. Satan bruker ham til et arbeid som ingen andre kan gjøre. Med andre ord, det bedre å være kald eller å være varm enn å være lunken. Den lunkne kristne bedrar begge parter. Har ikke Gud en levende menighet? Har han en menighet? Men det den kjempende. Han har en menighet, men det den kjempende menighet, ikke den seirende menighet. Vi i kamp. Vi i en strid. Vi en kamp imot makter og myndigheter, mot verdens hersker i dette mørket, mot ondskapens ånde i himmelrommet, som Paulus sier i Efesene 6. kapittel og 12. vers. Og så sier han, ta derfor på dere Guds fulle rustning, så dere kan stå motstand mot djevelens angrep. Og Guds fulle rustning, det Guds ord. Det bønnen. Det nært samfunn med Gud. Slik at vi kan få kraft til å stå imot Satans alle piler imot oss. Guds menighet på jorden vil være ufullkommen, men Gud ødelegger ikke hans menighet på grunn av sin ufullkommenhet.
Det gjorde han heller ikke med Israel. Den fikk lov til å eksistere, selv om den ikke representerte Gud. Jesus sier til dem at det fordi dere ikke bærer åndens frukter, så vil jeg gi mitt rik til et folk som bærer dets frukter. Så han ødela ikke menigheten, de fikk lov å eksistere. Men hva hjelper det om de får lov å eksistere hvis de ikke er i harmoni med Guds vilje? Det er det som er det viktigste, at vi er i harmoni med Guds vilje. Jesus sa i Matteus 23, 34, «Se, jeg sender dere profeter, vise menn og skriftlærde. Noen av dem skal dere drepe og korsfeste, og noen av dere skal de piske synagogene deres og forfølge fra by til by.» Jesus visste det skulle bli et stort frafall i menigheten i den siste tiden. Og fordi vi har fra Guds ord blitt åpenbart dette om Laodikea-tilstanden, og vi ser at det er et stort frafall i kirkesamfunnene, så er det viktig at vi gir et varsko. Så lenge vi er medlemmer, så må vi jo prøve å hjelpe hverandre hvis vi ser at det går imot stupet. Da må vi si fra at nå er dere i ferd med å gå ned i et råk hvis vi er på vei på et is, på isen, og så vi ser at det er et råk, et åpent område. Og kanskje de som går der, de går imot sola, og de ser ikke at det er et råk. Og så ser vi som er på land, vi ser det, og så roper vi til dem, «Hallo! Dere må stoppe! Dere går rett imot i et råk når dere kommer til å drukne!» Det er jo en hjelp for å prøve å hjelpe så det ikke går, så det ikke dør. Og sånn er det også når vi gir et varsko til menigheten i Laodikea, så er det for å prøve å hjelpe dem og forstå at vi går imot stupet. Vi går imot fortapelsen. Men de fleste, de vil ikke lytte til dette budskapet. De vil heller prøve å dekke over den stillstand som er, og lage en fin fasade sånn at det kan se fint ut utadtil. Og kritikk mot menigheten, nei, det er forferdelig, da blir du støtt ut. Og jeg vil også si litt om denne såkalte kritikken. For hvis vi kritiserer menigheten i frafall bare for å kritisere, ja, da blir det galt. Men hvis vi prøver å ha en rettledende kritikk, og vise hvor er vi i forhold til der hvor vi skal være, ja, da vil det være godt. Og jeg må si, jeg sendte noen pianøtter til Polly Pianøts, fordi det var så mye dårlige nøtter i den posen jeg fikk. Og så jeg sendte det tilbake som en reklamasjon. Og så fikk jeg et svar tilbake, et pent brev, og jeg tror jeg fikk en pianøttpose eller to også. Og så skrev de at nei, de syntes de var veldig takknemlige fordi at de hadde påpekt det her, fordi at de ønsket å få produktet så godt som mulig. Og hvis menighetens ledere kunne ta den såkalte, ja, den saklige kritikken på den måten, så ville det være veldig bra. Det er ikke bare den som gir en saklig kritikk, men det er også de som tar imot kritikken, hvilken holdning de også har. Vi har på vår internetside, endtime.net, så har vi lagt inn et skriv som heter Omega-frafall, hvor vi i 15 punkter har satt ned det frafallet som er innenfor kirkelivet i forhold til der hvor vi bør være. Jesus sa at noen av dem som jeg sender for å rettlede, skal dere drepe og korsfeste, og noen av dem skal dere piske i synagogene deres og forfølge fra by til by. Og kanskje har du som ser dette programmet, kanskje har du opplevd noe av dette selv i din menighet, i det du har påpekt frafallet i din menighet. Nesten alle vil føle litt ubehag ved det. Tenk bare på Elias da han skulle gå og gi rettesette kong Akab. Og han sa at på grunn av at Akab hadde
gått bort ifra Gud, og at han dyrket andre guder, så ville det ikke komme regn på 3,5 år. Og det gjorde det ikke, det ble som Elias hadde sagt til kongen. Og etter 3,5 år så møter Akab Elias, så sa han, er det du som gjør trøbbel for Israel? Så sa Elias, nei det er ikke jeg, men det er du og ditt hus, fordi dere er veket bort ifra Herren og dyrker andre guder. Men de som står fram og irettesetter frafall, de blir kalt for trøbbelmakere. Men vi ser at de største trøbbelmakene, de er gjerne lederne. Sånn som kongen her. Han var den største trøbbelmakeren. Det var han som hadde skapt problemene. Jeremias, han ble også betraktet som en trøbbelmaker da han sto fram og forkynte om det store frafallet som var der, og på grunn av det så ville Babylons herre komme inn og ta dem til fange. Og hva med Jesus da? Han som tok og renset tempelet, som velte krimmernes pengevekslernes bord, og hadde en pisk og drev dem ut av tempelet fordi de holdt på med noe som ikke skulle være der inne. Og det kunne man kanskje gjøre i dag i mange kirker, for de har ført alt mulig, trommer og slagverk og pop og rockmusikk og nyteologisk forkynnelse og festligheter og jeg vet ikke alt hva de har. Kanskje man burde slenge kjeppen eller pisken igjen og så drive det ut av kirken. Men Herren må lede oss hva vi bør gjøre. Men det er i hvert fall viktig at vi prøver også å påpeke dette med kjærlighet og godhet, og slik at vi forstår at vi mener det beste med det vi gjør. Trøbbelmakere, det vil vi måtte oppleve og få det stempelet for oss hvis vi går ut og påpeker frafall i menigheten. Og Bibelen sier at det vil være en fordel for oss om vi forstår vår tilstand, slik at vi har muligheten til å vende om og så endre denne tilstanden. Bibelen sier at det vil være to grupper i menigheten til slutt. Ugress og hvete. Bibelen framstiller dette også som de 10 jomfruene. Rystelsen i Laodikea-menigheten i den siste tiden, det skiller ugresset fra hveten. Og så stiller vi spørsmålet, hvorfor kommer rystelsen? Når rystelsen kommer ved innførelsen av falske teorier, så vil de overfladiske leserne, som ikke er forankret i sannheten, bli som sand, som flytter på seg. De glir inn i posisjoner som passer deres følelser og bitterheter. Falske teorier, villfarelser kommer inn i menigheten. Og på grunn av det så blir det to grupper. Den ene vil holde fast på Guds vei, og de andre vil holde fast på den brede vei med alt dette som kommer fra verden. Jeg ble spurt, sier Ellen White, om betydningen av den rystelsen jeg hadde sett. Og det ble vist meg at den ville fremkalles av det tydelige vitnesbyrd, som var det sanne vitnesråd til menigheten i Laodikea. Dette vil øve sin virkning på mottagerens hjerte, og lede ham til å løfte banneret høyt, og fremholde den tydelige sannhet. Noen vil ikke høre dette tydelige vitnesbyrd. De vil sette seg mot det, og dette, det vil forårsake en rystelse iblant Guds folk. Her ser vi hvordan rystelsen vil komme. Fordi når dette budskapet til Laodikea, som skal bli forkynt med klar røst og med kraft i endens siste tid, for det er nå det er aktuelt, når det blir forkynt, så går det på den enkelte menneske. Og de ser at de ikke er i harmoni med Guds vilje. Og de vil ikke, helst ikke høre dette budskapet. Dette tydelige sannheten som blir framholdt. Det tydelige vitnesbyrd.
De vil sette seg opp imot det. De vil se på de andre som trøbbelmakere. De vil kaste de ut av menigheten. Eller la de ikke få noe ansvar. Og ikke noe innflytelse. Og dette vil forårsake rystelse, en rystelse iblant Guds folk. Noen vil ta imot dette budskapet og være takknemlig og glad for det. Fordi vi ønsker jo å kunne være på Guds side. Vi ønsker å bli klar over hva som er galt med oss, slik at vi kan rette på det og bli friske. Det er håp for våre menigheter. Hvis de vil gi akt på budskapet som blir gitt til Laodikea. Så tilstanden er ikke helt håpløs. Men det er viktig at man gir akt på dette budskapet som blir gitt til Laodikea. Ugresset ligner på hveten mens bladene er grønne. Men da marken var hvit for innhøstning, så hadde det verdiløse ugresset ikke noe likhet med det modne kornet, som var bøyd under vekten av det fullmodne kornet. Syndere som later som om de har en fromhet, er for en tid sammen med Jesu trofaste etterfølgere, og den kristne likheten vil forføre mange. Men i verdens innhøstning vil det ikke være noen likhet mellom godt og ondt. Da vil de som har forenet seg med menigheten, men som ikke har forenet seg med Kristus, bli åpenbart. I dag er det ikke så lett å se forskjellen på det ekte og det uekte. Fordi de kler seg i en kappe, som det er ikke så lett å skue igjennom. Men Gud kjenner hjertet, og når rystelsen og prøvelsene kommer, så vil det åpenbares hvem som er trofaste og hvem som ikke er trofaste. Snart vil Guds folk bli testet ved tøffe prøvelser, og en stor del av de som nå betraktes som ekte og trofaste mennesker vil vise seg å være uedelt metall. Og så kommer vi til renselsens tid. Men hvem kan utholde den dag han kommer? Og hvem kan bli stående når han lar seg se? Og han skal sitte og smelte og rense sølvet. Og han skal rense Levis barn og gjøre dem som rene som gull og sølv. Og de skal bære frem for Herren offergaver i rettferdighet. Jesus, han vil rense oss alle. Han vil at vi skal være som det rene gull eller rene sølv. Men det er slaggstoffer i oss. Det er slaggstoffer som må bort, slik at det kan bli et rent gull. Et rent sølv. Og da må vi inn i ilden. Inn i prøvelsens ild. Og den ilden, den vil være, når man skal rense sølv, så vil den ilden være såpass sterk at bare slaggstoffene faller fra. Gullet vil ikke smelte. Hvis ilden er for hard, så vil også gullet smelte sammen med slaggstoffene. Men når gullsmeden skal rense gullet, så har han en sånn passe sterk varme, sånn at selve gullet kan tåle det. Det er bare slaggstoffene som faller bort. Og sånn blir det med oss når vi kommer og står fram med budskapet. Så blir vi satt på prøve. Og den sanne karakter i vårt liv, den vil komme fram. Om den er ekte eller ikke. Og hvis vi er trofaste mot Gud, så vil vi lære i prøvelsens ild. Vi vil bli sterkere og sterkere til å klare problemer. Og det er viktig at vi får den erfaring med Gud nå. Slik at vi kan klare større prøvelser i tiden fremover. For det kommer. Salige er de rene av hjerte, for de skal se Gud. Det er det som er avgjørende, at vi har et rent hjerte, at vi har lagt all vår synd på Jesus, slik at han kan rense oss. Men hvis vi ikke forstår at noe er galt, så kan vi heller ikke bli rene. Hvis synd
og elendighet og dårlig karaktertrekk. Vi gjør synd nesten hver eneste dag. Hvis det får lov til å råde, så kan vi ikke bli rene. Alt som kan bli rystet, vil bli rystet. Guds folk vil komme i den mest prøvende situasjonen. Og alle må bli befestet, rotfestet, grunnfestet i, står det i menigheten? Nei, det står i sannheten. Hvis ikke, så vil de falle. Hvis vi skal være blant den seirende skaren, så må vi alle, hver enkelt, være befestet, rotfestet og grunnfestet i sannheten. For forfølelsen blir så stor at det veldig mange vil bli forført. Da disiplene spurte Jesus, si oss hva som skal skje ved verdens ende, så sa Jesus det første han sa, pass på at dere ikke blir forført. Hvis vi ikke er rotfestet og grunnfestet i sannheten, så blir vi forført. Hvis Gud trøster og styrker sjelen med sin inspirerende nærværelse, så vil de holde ut, selv om veien vil bli mørk og tornfull. Så den største mangelen i verden er mangler på menn i dag. Menn som ikke vil la seg kjøpe eller selge. Menn som av hele sin sjel er trofaste og ærlige. Menn som ikke er redde for å kalle synden ved sitt rette navn. Vi har snakket litt om det. Men hvis samvittighet er så trofast mot sin plikt som kompassnålen er mot polen. Men som vil stå fast på sannheten, selv om himmelen skulle falle ned. Det er noen som tror at vi skal være trofaste mot menigheten. Hvis ikke, så må vi falle litt. Men her står det at hvis ikke menigheten er i harmoni med Guds ord, så må vi følge Guds ord. Og så vi må ha menn som står fast på sannheten, selv om himmelen skulle falle ned. Og derfor så står det i Åpenbaringsbokens 14. kapittel, at det er Guds folk i endens siste tid, de som Gud vil bruke, det står at de følger lammet hvor det enn går. De står fast på sannheten, selv om himmelen skulle falle ned over dem. Rystelsen og renselsen, som vi har snakket om nå, tar plass i Laodikea-perioden. Den tar plass i den tiden som vi lever nå, like før Jesus kommer igjen. Og du vil bli rystet, og jeg vil bli rystet. Og hvis vi ikke forstår hva som er galt med oss, hvis vi ikke søker Gud om salt kjennskap til oss selv, så vil vi ikke liksom akte på denne rystelsen sånn som vi burde. Fordi Gud vil, når han tukter oss og tar tak i oss, så er det fordi han ønsker at vi skal omvende oss. Vi skal forstå at vi er på feil vei. Vi må inn på Guds vei. Jesus sier da altså i dette budskapet som vi nå snakker om, så råder jeg, og det er liksom medisinen det som kommer nå. Når det er løsningen som kommer på denne tilstand som er. Fordi Jesus han liksom driver ikke med kritikk bare for å kritisere. Nei, han gjør ikke det. Han gir en løsning. Han gir en medisin. Han gir et råd slik at vi kan kjøpe dette og bruke det. Så råder jeg deg at du kjøper av meg gull glødet i ild for at du kan bli rik, og hvite klær for at du kan kle deg dem, og din nakenhets skam ikke skal bli åpenbart, og øyensalve til å salve dine øyne med for at du kan se. Så Jesus tilbyr oss her nå, han er liksom som en salgsmann som skal selge dette produktet her. Gull, glødet i ild, hvite klær og øyensalve. Og han tilbyr alt dette gratis. Det er ikke så mye gratis i dag.
Men han tilbyr dette gratis. Han vil gi oss dette, hvis vi vil ta imot det. Og da er det spørsmålet, vil dere gi akt på rådet fra det sandru vitne, om å søke etter det gull som er prøvd i ild, og de hvite klær og øyensalve? Gullet er tro og kjærlighet. De hvite klær er Kristi rettferdighet. Og øyensalven er den åndelige dømmekraft som vil sette dere i stand til å se Satans listige angrep og unngå dem. Til å oppdage synden og få avsky for den. Og til å se sannheten og lyde den. Og så er det spørsmålet da til deg og meg, om vi vil ta imot dette gullet, dette hvite klær, disse hvite klærne og denne øyensalven. Og det er helt klart at denne Laodikea-menigheten, den har ikke dette. Den har ikke en prøvet tro. De sitter der i lenestolen sin og ser på TV og har det riktig så bra og prater om alt mulig. Men Bibelen sier at de har ikke de hvite klærne. Det er Jesus som tilbyr dem disse hvite klærne og øyensalven, så de kan få Guds kraft og styrke til å endre sine liv. I 1. Peters brev, 1. kapittel og 7. vers, så leser vi om dette gullet som skal bli prøvd i ild. For at deres prøvede tro, som er mye mer kostelig enn det forgjengelige gull, som prøves ved ild, må finnes til lov og pris og ære i Jesu Kristi åpenbarelse. Jeremias, han ble prøvd i ild. Jesus ble prøvd i ild. Paulus ble prøvd i ild. Daniels tre venner, Shadrach og Meshach og Abednego, ble prøvd i skikkelig ild. Og Daniel ble prøvd i ild. De hadde en prøvet tro. De sto frem med budskapet, og de fikk en prøvet tro. Og det er da vi skal være som gull. Vi skal ikke være, det skal ikke være slagstoffer som skal komme frem, svakheter i oss. Men når vi setter vår lit til Gud, så vil han styrke oss til å være trofaste mot ham. Vi skal si litt mer om disse hvite klærne, for det er viktig for oss å forstå hva disse hvite klærne er. Men Josua var kledd i skitne klær, der han sto for englens åsyn, og englen tok til ordet og sa til dem som sto foran ham, «Ta de skitne klærne av ham!» Og til ham selv sa han, «Se, jeg tar din misgjerning bort fra deg, og klær deg i høytidsklær.» Så, først må synden bort fra vårt liv. Vi må erkjenne vår synd og legge vår synd på Jesus, slik at vi kan bli renset. Slik at fordi at vi kan ikke få denne rettferdighetskledningen med synd i vårt liv. Den må først bort, og så vil vi få denne Jesu rettferdighetskledning. Jesaja skriver i det 61. kapittel og 10. vers, «Jeg vil glede meg i Herren. Min sjel skal fryde seg i min Gud, for han har kledd meg i frelsens kledebånd, i rettferdighetens kappe.» Denne kappen, den må vi ha alle sammen, hvis vi skal gå innenfor staden i Guds rike. Mange vil ikke sette pris på den kjensgjerning at de må ha den himmelske salvelse. Navnet «dårlige jomfruer» framstiller karakteren hos dem som ikke har fått det guddommelige verk utført i hjertet av Guds ånd. Kristi komme forandrer ikke de dårlige jomfruene til kloke jomfruer. Menighetens tilstand slik den er framstilt ved de dårlige jomfruene er også omtalt som Laodikea-tilstanden. Og vi husker kanskje disse ti jomfruene, fem dårlige og fem gode. Det vil si de gode, de hadde olje på lampene. De hadde Guds ånd med seg. De var helt rede på den måten. Og det er sånn det må være. Vi må ha et rent hjerte, så den hellige ånd kan være med oss, og vi vil bli akseptert av Gud på den måten. La oss takke Herren
For selv om det så mange som i en lunken stillestand, så det fortsatt tid til omvendelse. I dag nådens tid. I dag, om du hører hans røst, så forherdig ikke ditt hjerte, kjære venn. Så det fortsatt tid til omvendelse. Og, men når nådens tid lukkes, da det slutt. Eller om vårt liv tar slutt, enten i en trafikkulykke eller at vi dør på en annen måte, så også nådens tid slutt for oss. Så det i dag vi må berede oss for Jesu gjenkomst. Alle dem jeg elsker, står det videre i dette Laodikea-budskapet, dem refser og tukter jeg. Vær derfor nidkjær og omvend deg. Så når Jesus tar tak i oss og ryster oss litt, så det fordi han ønsker at vi skal bli våkne opp, sånn at vi skal forstå at det noe som galt. Og at vi kan erkjenne vår synd. Og at vi kan vende om. Vende om til Gud og gå hans vei. Hvis vi nekter å omvende oss og adlyde hans ord, så vil det gi like alvorlige konsekvenser for Guds folk i dag som det gjorde for Israel. Ødeleggelsen av Jerusalem står som en høytidelig advarsel foran øynene på nåtidens Israel. Og vi må forstå at advarslene som gitt gjennom hans utvalgte redskaper ikke kan gå upåaktet hen, og de vil bli straffet hvis de ikke akter på advarslene. I dag så menighetens ledere sånn at nei, altså, ja, Gud, vi Guds menighet. Og det tror nesten alle sammen. Samme hvor mange kirkesamfunn det Og Gud god og nådig mot oss. Så det går nok bra. Vi åker nok inn. Men akkurat som Israel måtte bli straffet ved Jerusalems ødeleggelse i år 70 etter Kristus, så var det en advarsel til oss at Gud kommer også til å handle på samme måte hvis vi ikke trofaste mot det kallet som Gud har gitt oss. Når en menighet beviser sin troløshet ovenfor Herrens arbeid, uansett sin tidligere stilling og sitt høye og hellige kall, kan Herren ikke lenger arbeide gjennom dem. Andre blir da valgt til å bære det viktige ansvaret. Og det en advarende pekefinger som Gud sender i dag. Selv om vi tror, og menighetens ledere tror, at Gud han vil nok være nådig og god imot dem. Og de vil nok de vil nok bli frelst inn i Guds rike. Så står det her at det samme, uansett sin tidligere stilling, og sitt høye og hellige kall, kan Herren ikke lenger arbeide gjennom dem, hvis de troløse imot det kallet som Gud gir dem. Da vil andre bli valgt i stedet for dem. Og det var det som tilfellet med Israel. Da Jesus sa til dem, fordi dere forkastet bygningsmannen, så vil jeg gi mitt rik til et folk som bærer dets frukter. Slik blir det også i dag. Gud har en menighet, sier denne Ellen White. Den ikke en stor kirkebygning. Heller ikke den en nasjonal innstiftelse. Den heller ikke de forskjellige trossamfunn. Den består av de mennesker som elsker Gud og holder hans bud. Der to eller tre samlet i mitt navn, der vil jeg være midt iblant dem. Slik som det står i Matteus evangelium, det 18. kapittel og 20. vers. Der Kristus til stede, det Guds menighet. Fordi det ene og alene nærværet til en høy og hellige som bor i evigheten, som utgjør en menighet. Så det som viktig for oss, det at vi i harmoni med Guds vilje. Slik at Jesus kan være iblant oss. Sånn at den hellige ånd kan være i oss. Og hvis ikke den hellige ånd i oss og iblant oss,
så kan det ikke være Guds menighet. Og den hellige ånd kan ikke være der hvis menneskene ikke står fram for Guds sannhet. Hvis de holder på med noe helt annet og bringer inn verden inn i menigheten, så er ikke Guds ånd der. Guds ånd vil være der hvor menneskene ønsker å ydmyke seg for hans sannheter og gjøre hans vilje. Den jordiske menighet, sier hun videre her i et annet avsnitt, som består av de trofaste og lojale. Det er den jordiske menighet. De som består av de trofaste og lojale, er det sanne tabernakel. For disse er frelseren prest. Gud og ikke mennesket satte opp dette tabernaklet på en høy og opphøyet plattform. Dette tabernaklet er Kristi legeme, og fra nord, syd, øst og vest samler han de som skal hjelpe til med å danne den. Jesus sier, se, jeg står for døren og knakker og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham og holde nattverd med ham og han med meg. Ser dere hvor personlig denne innbydelsen er? Gud står foran din hjertedør og banker på. Han står foran min hjertedør og banker på. Og det er du som må åpne. Det er jeg som må åpne og slippe Jesus inn. Slik at vi kan samarbeide med ham. Slik at vi kan ta imot hans frelse, hans nåde, hans styrke i våre liv. Laodikea-budskapet er en overraskende irettesettelse. Og likevel er det et budskap fullt av kjærlighet. Dersom vi gir akt på rådet fra det sannere vitne, og åpner hjertedøren, slik at Kristus ved sin representant, den hellige ånd, kan komme inn, skal vi motta guddommelig kraft, til å seire over enhver skjødesynd, og glede oss over den forrett det blir å sitte sammen med Kristus på hans trone. Gud, han vil styrke oss til å vinne seier over alle fristelser. Det er vi lovt. Jesus sier, «Jeg, meg har gitt all makt i himmel og på jord. Den kraften kan du og jeg få.» Han sa når han forfor bort til himmelen, at han ville sende oss den hellige ånd som ville styrke oss i kampen imot fristelsen. Og vi må vinne seier over enhver skjødesynd. Enhver synd som vi har lett for å gjøre, som vi har lyst til kanskje å gjøre, som vi er vanskelig for å kvitte oss med. Den må vi også legge til side. Det er noen av disse urenhetene som er i gullet, vet du, som er bort, som er slagget i gullet, som er bort for at vi skal bli et rent gull. Laodikea, de som er i Laodikea-menigheten, er ikke fullstendig blinde. Ellers ville øyensalven hjelpe dem. Ellers ville ikke øyensalven hjelpe dem til å helbrede det åndelige synet. Laodikea lever i mørket. De trenger den åndelige øyensalven. Og den åndelige øyensalven vil bli gitt til de som åpner hjertedøren, ydmyker seg, innser sin synd og vender om og tar imot Jesu nåde og frelse. I Bibelen leser vi om den prosessen som må til for at Gud skal være med oss. Og det står i 2. Krønikerbok, det 7. kapittel og 14. vers. Og hvis mitt folk, som er kalt ved mitt navn, ydmyker seg og ber og søker mitt åsyn, og vender om fra sine onde veier, da vil jeg høre fra himmelen og forlate deres synd og lege deres land. Hvis vi ønsker å bli lekt, hvis vi ønsker å få en god helse og være friske, så må vi ta imot denne øyensalven. Vi må ta imot Jesu råd. Og vi må søke Gud av et ydmykt hjerte. Og vi må vende om. Vi må vende om fra våre onde veier. Vi må ikke fortsette med å gjøre det gale.
Vi må be om kraft fra Gud til å vende oss bort ifra det, sånn at vi kan gå fremover i gode kristne dyder. Dersom vi ikke er villige til å la den hellige ånd få sin vilje med oss, arbeider vi i kjødets kraft og ikke i åndens kraft. Og hva blir resultatet? Her er Guds svar. Uten Guds ånd og kraft arbeider vi forgjeves med å fremholde sannheten. Så vi kan ha kunnskap om Guds sannhet så mye som bare det. Men hvis ikke vi har Guds ånd med oss, så står det her, arbeider vi forgjeves med å fremholde sannheten. På pinsefestens dag så vet vi at de fikk den hellige ånd, fordi de hadde ydmyket seg for Gud. De hadde ordnet opp med hverandre, med det som måtte være synd og frafall, og hvis de hadde gjort noe galt imot hverandre, de hadde et rent hjerte. De ba til Gud om forlatelse, og de hadde et rent hjerte, og de hadde et samstemt sinn. Og da fikk de den hellige ånd. Og da sier Peter og apostlene, og vi er hans vitner om disse ting, og likeså den hellige ånd som Gud gir dem som lyder ham. Denne teksten sier klart at det for at vi skal få den hellige ånd i denne tiden også, så må vi være villige til å lyde Gud. Fordi at når vi lyder Gud, så vil vi være hans rette representanter. Vi vil være hans rette ambassadører. Gud vil ha mennesker som lyder ham, som gjør hans vilje, og som kan representere hans sak. Denne Ellen White, hun sier at jeg så at mange forsømte den beredelse som er så nødvendig, og at de så fram til vederkvegelsens tider og senregnet, i forventning om at dette skulle gjøre dem skikket til å bestå på Herrens dag, og til å leve for hans ansikt. Å, hvor mange jeg så i trengselstiden stå uten beskyttelse. De hadde forsømt den nødvendige beredelsen, og derfor kunne de ikke ta imot den vederkvegelsen som alle må ha for å kunne leve for Guds hellige ansikt. Jeg så at ingen kan få del i vederkvegelsen dersom man ikke vinner seier over hver eneste skjødesynd, over hovmod, egenkjærlighet, kjærlighet til verden, og over alle uriktige ord og handlinger. Ja, dette var i hvert fall ikke en nyteologisk forkynnelse. Dette forteller at Jesus, han har satt lista høyt. Det står her at vi kan ikke vinne seier hvis vi ikke vinner seier. Vi kan ikke vinne fram til Guds rike hvis vi ikke vinner seier over hver eneste skjødesynd, over hovmod, egenkjærlighet, kjærlighet til verden, og over alle uriktige ord og handlinger. Ja, da må vi passe tunga våre litt, for den slenger veldig fort både hit og dit. Og den kan vi velsigne med, og den kan vi forbanne med. Og den kan bli som et skip som er ute på åpent hav og slenges hit og dit. Men Jesus uttalte ikke et eneste galt ord. Og det står at han var uten lyte. Men er du også klar over at det står om de 144.000, de som lever når Jesus kommer igjen, de frelste som da lever, det står at de er uten lyte. Så de har vunnet seier over alle disse skjødesyndene, over hovmod, egenkjærlighet og kjærlighet til verden, og over alle uriktige ord og handlinger. Det er standarden som Gud setter opp for oss. Og den kan ingen av oss klare i egen kraft. Men i Guds kraft i oss, så kan vi alle klare det. Bare de som lever opp til det lyset de har, vil motta større lys. Dersom vi ikke daglig har fremgang i virkeliggjøringen av aktive kristne dyder, kommer vi ikke til
og innse og forstå åpenbaringen av den hellige ånd i senregnet. Kanskje det kommer til å falle på hjertene omkring oss, men vi selv kommer ikke til å oppdage eller motta den. Nå er tiden, i dag, er tiden til å gjøre framskritt i aktive kristne dyder. Og Gud vil hjelpe oss til det. Fordi når senregnet faller og den hellige ånd kommer over Guds folk på en mektig måte, så kan den falle på, hvis vi ikke er beredt, så vil den falle på mennesker ved siden av oss, men ikke på oss. Tenk noe så forferdelig å oppleve sånne ting. Disiplene, de som var på, de 120 som var på salen der, de hadde alle beredt sine liv for Helligånden, og de fikk den alle sammen. Men i endens tid så vil det bare bli en rest av Guds folk, sier Bibelen, som vil motta senregnet, og som vil motta Guds levende seil. Pinsefesten, disiplene på pinsefesten opplevde tidligregnet ved den hellige ånd. Men Bibelen sier at senregnet vil også komme, og vi må berede oss for senregnet. Hvis vi tror at Jesus snart kommer igjen, og vi tror og vi håper å bli være med der, så må vi forberede oss på senregnet, for det vil komme over de som er beredt til å få det. De som er Guds trofaste folk. Måtte du og jeg være blant den skaren. Denne Ellen White, hun sier, det ble vist meg at Guds folk venter på at en eller annen forandring skal skje. At en tvingende kraft skal gripe dem. Men de kommer til å bli skuffet, for de tar feil. De må handle. De må selv ta fatt på arbeidet. Og rope alvorlig til Gud om sant kjennskap til seg selv. De scener som foregår omkring oss er så viktige at de bør få oss til å våkne og fremholde sannheten for alle som vil høre. Så her er det en klar oppfordring til oss om å gjøre noe med vår egen tilstand. Og få et sant kjennskap til oss selv. Fordi de scenene, alt det som viser alle tegnene og alt det vi opplever i verden i dag, viser oss at Jesus snart kommer igjen. Og før Jesus kommer igjen, så er nådens tid lukket. Da er det slutt. Og det er nå det er nådens dag. Det er nå vi må søke Gud. Sånn at vi får den erfaringen med Gud som vi trenger for å kunne klare de tilstandene som ligger foran oss. Vi bør be om utgytelsen av den hellige ånd. Like alvorlig som disiplene ba på pinsedagen. Bare ved den hellige ånds verk i hjertet kan vi bli skikket for himmelen. Vi trenger til daglig å bli forvandlet ved åndens påvirkning. Og vår eneste sikkerhet mot å falle i synd er å holde oss selv stadig under den hellige ånds omdannende innflytelse. Det er ikke sånn at vi bare trenger den hellige ånd nå og da, når vi kommer i skikkelig vanskeligheter da og en annen gang. Nei, den onde, han prøver å friste oss hele tiden. Så vi må ha den hellige ånd med oss hele tiden. Vi må vandre med Gud. Vi må ha han i tankene hvor vi ferdes. Dersom menneskene er villige til å la seg påvirke, vil hele deres vesen bli helliggjort. Ånden vil ta av det som hører Gud til, og innprente det i sjelen. Arbeidet vil snart være slutt. Medlemmene som har vist seg å være trofaste i den kjempende menighet, vil bli den seirende menighet. Legg merke til det som vi leste her. De som er trofaste i den kjempende menighet, vil bli den seirende menighet. Derfor er det viktig for oss å forstå dette, at vi må være trofaste mot Gud, samme hva som kommer med oss, som vi opplever i livet. Vi må følge Jesus hvor han går, sånn som det står om de 144 000.
Det ble vist meg, sier denne Ellen White, at de som forsøker å adlyde og rense deres sjeler i lydighet til sannheten, de er Guds utvalgte folk, hans moderne eller nåtidens Israel. Så det gjelder for oss å rense våre sjeler i lydighet mot sannheten. Da vil Gud bruke oss. Da vil vi være en del av Guds utvalgte folk som han vil bruke til å avslutte sitt verk på denne jorden. Vi snakket litt om Esekiel som fikk se dette i gjennom det hullet, fikk se om alle de vederstyggelighetene som var inne der blant Guds folk. Og så står det da i Esekiel 9. kapittel og 4. vers, og Herren sa til ham, gå midt igjennom staden. Og det var de som skulle sette dette seilet på sine tjenere i den siste tiden. Gå midt igjennom staden, midt igjennom Jerusalem, og sette tegn i pannen på de menn som sukker og jamrer seg over alle de vederstyggelige ting som skjer der. Så dette verset forteller at det står ikke så godt til blant Guds folk i den siste tiden. Fordi Guds trofaste folk vil sukke og jamre over alle de vederstyggelighetene som finnes der. Og hvis du vil være blant de som får Guds seil, så vil du forstå også å sukke og jamre over alle de vederstyggelighetene som finnes blant Guds folk. Det vil også bli åpenbart for deg, og du vil ta avstand fra det og velge å stille deg helt på Jesus side. Vi leser videre her, den store mengden av bekjennende kristne vil oppleve bitter skuffelse på Guds dag. De har ikke fått Guds seil i pannen. Lunkne og halvhjertet vanærer de Gud mer enn en som bekjenner seg til å være vantro. Seilet til den levende Gud vil bli plassert på pannen til de som bærer en Kristus-lik akt, en Kristus-lik karakter. Og det har vi sett nå, at Jesus har satt opp en høy standard. De som vil åke innenfor Guds port i himmelen, de vil ha en Kristus-lik karakter. De vil bære en Kristus-lik karakter. Og vi må i denne prøvetiden gjøre framskritt i våre aktive kristne dyder. Skal vi bli rede til å møte Jesus med glede? Denne Ellen White, du sier, vi blir ikke frelst som en sekt. Ikke noe menighetsnavn vil bringe oss i favør for Gud. Vi blir frelst som individer som tror på Jesus Kristus. Og vi har sett i et annet program at den katolske kirke sier at uten at vi blir i den katolske kirke, så kan vi ikke bli frelst. Det finnes ingen frelse utenfor denne kirken. Og det er kanskje andre kirkesamfunn også som tror at du må være blant i den kirken, og være medlem der, hvis ikke så kan du ikke bli frelst. Men det er ikke slik det fungerer. Frelsen er helt personlig. Det er deg og Gud, og meg og Gud. Og vi leste her, vi blir ikke frelst som en sekt. Ikke noe menighetsnavn vil bringe oss i favør for Gud. Vi blir frelst som individer som tror på Jesus Kristus. Så vi blir ikke frelst i grupper. Renheten og hengivenheten hos en vil ikke kunne rense mangelen på disse kvalitetene hos en annen. Selv om alle nasjoner vil stå foran Guds domstol, så vil han likevel undersøke hver enkelt individs sak med stor nøyaktighet, som om det bare skulle være ham på jorden. Hver enkelt må bli testet og funnet uten flekk eller lyte eller noen slike ting. Og da kommer vi til slutten av dette programmet. Vi forstår at vi er i en liten prøvetid, like før Jesus kommer igjen. Og enten så vil vi være slaver eller synd, eller så har vi Jesu Kristi rettferdighetskleding på oss. Det er bare de to utgangene. Det er bare to veier. Enten så er du i Kristus,
eller så er du i verden. Enten så er du i Kristus, eller så er du i Satan. Enten så er du fri i Kristus og fri fra synd, eller så er du slave under synden. Og det er bare Jesus som er frelseren. Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten gjennom meg. Og derfor så håper jeg, om du er muslim, eller du er katolikk, eller du er buddhist, eller hva du er for noe, det er bare Jesus som er veien til frelse. Guds ord åpenbarer hva som er sannhet. Så derfor så er det viktig for oss å ta imot Jesus som vår frelser, og glede oss over det offer som han har gjort for at vi skal få evig liv. Det er ikke far eller mor eller andre sjefer som skal ta beslutninger for oss. Det skal vi gjøre selv. Gud har skapt oss med en fri vilje slik at vi skal ta våre egne beslutninger. Enten vi vil følge Jesus og hans sannhet eller ikke. Men det er viktig at vi bruker vår forstand, at vi bruker vår vilje og tar et klart standpunkt for Jesus nå, mens det er nådens tid. Profetiene oppfylles. Alt viser at vi er i endens siste tid. Alle tegn på Jesu gjenkomst, det oppfylles raskt nå. Og Bibelen sier at de vil bli som vene på den fruktsomlige. Og disse vene, de kommer jo raskere og raskere, og sterkere og sterkere. Og sånn vil disse tegnene i tiden vise oss at Jesus snart kommer igjen. Vi opplever dette nå. Så måtte du og jeg være blant de som de trofaste, som kan få lov å møte Jesus når han kommer igjen. Da vil han samle inn det fullmodne kornet. Måtte du og jeg være blant en av dem. Skal vi avslutte med bønn? Vår far, du som er i himmelen, vi takker deg for dette budskapet til Laodikea. Og vi forstår at det er et budskap til oss, hver enkelt. Og at vi må nå rense ut alt i vårt liv, slik at vi kan være rene til å møte deg med glede. Vi takker deg for dette budskapet i Jesu navn. Amen.